Vi skal opp fra havet. Marine ressurser, både nye og tradisjonelle, er og vil bli viktig for matsikkerhet i verden. Og i tillegg til nok mat, er det viktig med riktig mat. I en tid der ernæringssikkerhet kommer til å stå i stadig sterkere fokus, må vi også vite hvordan de marine ressursene kan bidra i dette aspektet. Vi har spesielt jobbet med globale helseproblemer som fedme, type 2-diabetes og hjerte- og karsykdom. Data fra store observasjonsstudier, altså spørrebaserte undersøkelser, viser at det er en assosiasjon mellom dietten og helsa vår. Fisk havner i kategorien gunstig for å hindre utvikling av fedme og hjerte- og karsykdom. Men denne type studien viser ingen årsakssammenheng. For å kunne direkte påvise årsakssammenheng, må vi gjennomføre spiseforsøk. Vi utfører spisestudier både i gnagere og i folk. Noen fordeler med å bruke gnagere er at vi kan kontrollere betingelsene veldig godt. Vi kan også ta ut veldig mange vev og analysere på en helt annen måte enn vi kan gjøre humant. Og i tillegg kan vi utføre studiegnagere som vi ikke kan gjøre humant, av etiske årsaker. For eksempel kan vi studere uønskede komponenter i mat, slik som persistente organiske pollutants, kalt POPs. Feit sjømat det er kilde til fettløselige uønskede stoffer i mat, slik som POPs. Data viser at overvektige personer kan ha et økende nivå av POPs i blod, og en lurer på om det er en sammenheng mellom inntak av POPs og utvikling av fedme og diabetes. Mus som spiser POPs i dietten får en doseavhengig opphopping i vev, men vi ser ingen sammenheng med utvikling av fedme. I et annet forsøk lagde vi dietter med ulike typer mat og fôret til mus. Inkludert i sjømatdietten var makrell, som er høy på POPs. Effekten av sjømat på utvikling av fedme var lik til mus som fikk vegetardietten, og begge forhindret utvikling av fedme, spesielt sammenlignet med landbruksbasert kjøttprodukt. Det indikerer i alle fall at det er forskjell på protein eller hovedtyp mat også i dyr. I mus reduserer jeg også mager sjømatfedme sammenlignet med kjøtt. Og delvis skyldes det her at jeg har et lavere energiinntak, jeg spiser mindre. Og vi ser også når vi måler aktivitetsnivået til dyra, så beveger det seg mer i buret. Det er altså mindre sedate på mager sjømat enn på kjøttbasert diett. Og det tenker vi er underliggende årsaker her. Vi har også studert om mager sjømat påvirker helsa ulikt fra mager kjøtt i friske personer. Og vi målte tidligere biomarkører for hjerte-karsykdom og for type 2-diabetes. Her drev vi litt restaurantvirksomhet. Vi serverte lunsj og middag hver dag i 4 veker. Og vi målte biomarkører før og etter diettperiodene. Ved å måle både før og etter diettperiodene kunne vi regne ut endring i konsentrasjonen av de biomarkørene som følger dietten. Vi målte både i fastende tilstand og i intervall etter at de hadde spist et testmåltid. Vi fant at dietten påvirket flere risikomarkører for hjerte- og karsykdom og type 2-diabetes. Og sammenlignet med magert kjøtt, så beskyttet magert sjømat mot øke i disse risikomarkørene. For å teste om det var en funksjonell effekt av mager sjømat sammenlignet med magert kjøtt med hensyn til utvikling av hjerte-karsykdom, gikk vi tilbake til en musemodell som spontant utviklet plakk i hovedpulsåret i aorta, og det er altså forløper til hjerte-karsykdom. Mus som fikk mager sjømat utviklet mindre plakk enn mus som fikk magert kjøtt. Og dette kan tyde på en beskyttende effekt av mager sjømat, i alle fall i mus. Vi tenker at data fra våre forsøk er med på å danne grunnlag for å kunne vise direkte årsakssammenhenger mellom inntak av sjømat og helse i mennesket. Og vi tenker også at dette er med på å gi grunnlag for videre rådgivning, samt for å kunne ivareta ernæringssikkerhet også i fremtiden. Takk for meg.